Du har sett han i de legendariske reality-programmene Single Town og Paradise Hotel. Nå har Mathias Luther en gladnyhet han gjerne vil dele med oss. Vi klapper han inn. Det som skjer er at i desember så venter jeg en liten gutt. Så jeg skal bli pappa. Det var jo ikke noe vi hadde planlagt. Vi ble litt tatt på senga. Det er jo en liten vei å gå fra luksushotell i Mexico til å faktisk bli pappa. Jeg har vært der på skjerpingens vei på fuckboy-fronten. Hvem er den heldige? Den heldige er min kjære babymama. Hun heter Oda. Hæ? Hvem er det? Oda Gert. Det var vel rundt ett og et halvt år siden nå, siden vi startet å få kontakt. Og jeg har utviklet det til forhold, og vi har vært samboere. Jeg tror vi har låst oss inn på at navnet blir Luca. Så han blir etter Luca Luther Gert. Nei, dette blir utrolig gøy. Altså, alle forutsetninger for at dette kommer til å bli helt sinnssykt. Så jeg er klar. Nei, dette blir fantastisk.